Tusen, tusen takk. Kjære alle naturvenner, dyrevenner og ulvevenner, og alle dere som har sett mange av disse filmene som jeg har lagd opp gjennom årene for NRK. Nå har jeg altså byttet kamuflasjedressen med blådressen. Ikke akkurat i dag, men jeg skal prøve å jobbe på en litt annen plattform enn bak filmkamera da, fremover. Men jeg er bare unggutten, så jeg kommer sikkert tilbake med noen naturfilmer fra Ulvens rike også. Jeg, og for så vidt også SV, er glad i distriktene. Vi er glad i norsk jordbruk, vi er glad i kortreist mat, vi er glad i økologisk landbruk, vi er glad i småbruk av distriktene. Det er ikke det. Vi skal kjempe som pokkeren for dem. Men... vi skal ikke la dette her gå på bekostning, bruke av vikarierende argumenter for å stoppe levedyktige bestander av ulv i Norge. Et av argumentene har vært tap av sau på beite. Jeg spurte tidligere statsråd Helgesen om dette her for bare to uker siden. Hvorfor vi tok ut to flokker i områder av Norge hvor det ikke finnes sau på beite. Så sier han, jeg er enig med deg, sier han til meg. Det er ikke sau på beite der, det er ikke det som er grunnen. Hvorfor tar vi da denne ulven ut? Og da er spørsmålet det neste. Mange føler frykt. Er det noe grunn til å føle frykt for ulven? Altså, jeg har prøvd å få noen sekunders opptak av dette dyret der gjennom mange år, og jeg har fulgt flere av flokkene. De flokkene oppfører seg skvær normalt. Det er normale ulver. De er i områder hvor de ikke er sau. Det bor nesten ikke folk. Hvor i alle verden skal det være ulven i Norge hvis de ikke skal være der hvor Osdalsflokken og Julesflokken var? Kan dere forklare meg det? Det er ikke mulig. Og jeg skal love det, dere som er inne i en sorgreaksjon nå, for de to ulveflokkene som er borte, dere kan banne på at de kommer tilbake neste år eller året etter. De vil være der hvor det er beite, hvor det er vilt, der hvor det er elg, der hvor det er råder, der hvor det er vilt å fange. Der kommer de, og de kommer igjen. Jeg dro til Romania sist sommer for å gjøre opptak av tre jegere. En av dem var naturforvalter, skogforvalter, men alle sammen var jegere. I Romania er det 2500 ulver i et land som er mindre enn Norge. 20 millioner innbyggere, 2500 ulver. Og så spurte jeg dem om de var redd for ulven. Da begynte de nesten å le, og de fortelte om eventyr, og de sa også at de fortelte ungene sine på skolen at det er ikke noe grunn til å være redd for ulven. Den videoen på 4 minutter ligger ute på Facebooka mi, og den ligger vel også ute på NOA, i hvert fall skal de legge den ut nå. Hvis dere kjenner folk som er redd for ulven, del den, få den ut på sidene deres, den har vært sett av 150 000 allerede, og det er kjempebra, bruk den! Vi skal fortsette å hamre løs på hver vår plattform, dere på dere, snakk med naboer, snakk med alle dere kjenner. Få ulven tilbake i norsk natur, jeg skal jobbe her inne for alt det er verdt. Vi skal gi den nye statsråden en sjanse. Ola Elvestuen, han får et problem, han er i ekteseng med noen som er veldig vanskelig på dette her. Men vi skal gi en sjanse, så får vi se om han lykkes litt mer han gjorde med gruveslam i Førdefjorden. Vi får se, han skal få sjansen. Og kjære dere, NOA har hatt en demonstrasjon mot pelsdyr her i oktober hvert endeste år. Dere ser det nytter. Takk til Venstre for det de fikk til på pelsdyr. Kanskje får vi til noe her også. Bare hold det gående for levedyktige bestander av ulv i norsk natur. Tusen takk skal dere ha.